Dette Atletens reise, en podcast av idrettens karrieresenter i samarbeid med den internasjonale spilleforeningen FIFPro. Men velkommen til deg, Emilie. Tusen takk for det. Utrolig fint at du tar deg tid i en hektisk hverdag til å ta en prat med oss. Og vi jo veldig nysgjerrig på å bli litt mer kjent med deg og det du driver med. Du kom jo rett fra Portugal, hvor du har spilt Algarve Cup med landslaget, og jeg så at dere vant den siste kampen mot Portugal 2-0. Var dere fornøyd? Det stemmer det. Nei, vi har vel, vi føler vel at vi fortsatt har litt å gå på, men vi har jo vist hvertfall at vi har en stigning gjennom den turneringen, så det var fint å avslutte med en seier, men vi føler ikke at vi helt der vi skal være enda, det gjør vi ikke. Nei, ikke sant, for nå kommer det spennende EM til sommeren. Hva tenker dere, hva er målet i EM? Det jo litt sånn som vi har jobbet med nå, målsetninger, og vi har jo en drøm og et mål om å kunne være helt der oppe og kjempe om medaljer. Så må vi jo også være realistiske og se at vi har en jobb å gjøre frem til det. Men vi har lyst til å ha et mål som vi kan strekke oss etter og noe som motiverer oss. Så det jo, så det drømmen det. Ikke sant? Jeg glemmer faktisk ikke jeg var på Intility når dere slo Nederland i den VM-kvalikken før forrige VM. Det var utrolig gøy å være der og kjenne på den stemningen og liksom det trøkket som var rundt kampen, og ikke minst hvordan dere presterte. Så alt jo mulig. Dere har jo vist mange ganger at dere også kan klinke til når det virkelig gjelder. Ja, men vi føler kanskje at vi har et litt sånn uforløst potensial i laget akkurat nå. Det ekstremt mange gode spillere, det mange unge spillere, og mange spillere som ute og spiller i de beste lagene i Europa per nå, sånn at potensialet føler vi at ekstremt stort, og så mangler vi liksom den siste lille for å knekke koden, sånn at vi føler at det løsner skikkelig på banen sammen nå. Men jeg har veldig troa på laget, og med litt mer erfaring nå på alle de unge spillerne, så tror jeg at det ser veldig lyst ut for fremtiden for landslaget. Ikke sant? Og så det jo enda noen måneder til EM i England i sommer. Men du har jo også faktisk stikket i Italia, og blitt Serie A-spiller for Roma. Hvordan er hverdagen din i Roma? Den veldig annerledes enn hva den var hjemme i Norge. Det jo kult å komme til en stor klubb. Man merker skikkelig at det stolte tradisjoner egentlig hele byen for Roma og fotballklubben her. Det jo et stort apparat rundt laget, og jeg føler at hverdagen min mye mer profesjonell nå enn hva den var hjemme. For meg har det vært deilig å kunne komme hit og egentlig kunne konsentrere seg litt mer om seg selv og bare det å spille fotball. Slippe litt sånn de daglige bekymringene man kanskje hadde til tider i Lillestrøm. Så er det jo selvfølgelig kulturforskjeller og veldig mye som annerledes og litt uvant fremdeles, men jeg føler at jeg lærer nye ting om meg selv hver dag. Men de bekymringene som du føler at du kan slippe litt mer nå, hva slags bekymringer snakker vi om da? Jeg gikk jo fra en kapteinsrolle i Lillestrøm, en klubb også som har litt begrensede ressurser. Vi har jo vært ekstremt flinke i alle år på å få det beste ut av alle som har vært der, men det klart at det en liten klubb hvor man som kaptein også kanskje har vært involvert i ikke alt bare som dreier seg om sport. Og det har jeg jo også, jeg har på en måte likt det fordi at jeg har brydd meg ekstremt mye om klubben, samtidig som jeg har kjent at det har jo også stjålet litt energi kanskje fra det å prestere og det jeg har ønsket. Så det har bare vært deilig å komme hit og bare konsentrere seg om det å prestere og bare vite at alt annet blir tatt hånd om av noen andre. Ja, det skjønner jeg. Hva var egentlig motivasjonen din sånn i utgangspunktet for å stikke til Italia? Det handler vel om at jeg hadde vært i Lillestrøm i 9 år og spilt i toppserien i, ja, det vel, jeg tror det mistet tellingen, men det vel 14 sesonger, tror jeg.
Og man begynner jo å kjenne at man kanskje et sted hvor man har ikke liksom mange år igjen på fotballbanen, så det var jo lysten til å også kunne oppleve noe annet. Og jeg tror at jeg hadde angret ekstremt mye hvis jeg ikke grep sjansen nå. Så det var jo en litt sånn nå eller aldri følelse, og hittil så er jeg veldig glad for at jeg tok den. Ja, ikke sant? Hva som gjør at du trives og glad for at du faktisk tok den avgjørelsen og stakk til Italia? Først og fremst så er det utrolig mange hyggelige folk her. Jeg føler meg veldig godt tatt imot, godt ivaretatt. Og så er det selvfølgelig gøy. Jeg føler at jeg har løsnet på banen, at jeg er med å prestere og avgjøre kamper. Og ja, jeg føler liksom at jeg får bidratt med mine kvaliteter egentlig fra start. Da. Og det har jo gitt en god følelse og også gjort at man kan senke skuldrene litt. Så er det et veldig fint land, det er et deilig klima, en nydelig by, som selvfølgelig også gjør hele opplevelsen enda bedre. Mm. Men du, hvordan, altså i Norge så skjer det jo mye på kvinnesiden også i fotball, og jeg opplever jo at det også har blitt en ganske sånn stor profesjonalisering her hjemme, har det ikke det i forhold til hva det var tidligere? Men hvordan er det i Italia? Altså du sier at du nå i en klubb med masse ressurser og stolte tradisjoner og sånn, men hvordan er liksom, hva forskjellen mellom å spille i Serie A i Italia og kontra det å spille i toppserien i Norge? Nå jo ligaen her i Italia veldig sånn på vei frem. Jeg tror det har skjedd mye de siste årene, og jeg tror også det kommer til å skje mye de neste årene. Fra neste år så blir ligaen helt profesjonell, som vil gjøre at det stilles en del krav til klubbene som vil heve liksom standard i forhold til stadioner, garderober og helt sånne type ting. Og så har det skjedd ekstremt mye i Norge også siden min første sesong i toppserien var i 2008. Og jeg tror jo, man ser jo litt hvilken vei det går, og det er jo at mange av de store herreklubbene ute i Europa også nå begynner å satse på damene, og det gjør at man har et helt annet apparat fra start da, rundt seg, som jeg tror er veldig gunstig for oss damene på mange måter. Det er selvfølgelig rent sportslig i forhold til ressurser, men også markedsføring og sånne type ting. Det høres kanskje mer attraktivt ut å spille i Roma enn det gjorde å spille i Lillestrøm, uten at kanskje nødvendigvis nivået er liksom skyhøyt over, men det har noe med merkevaren å gjøre da. Ikke sant? Så det, jeg synes det er utrolig spennende det som man ser er i ferd med å skje, og så kjenner man at man er litt bitter for at man kanskje er 10 år eldre enn det man skulle ønske akkurat nå, når man ser hvordan utviklingen er da. Du kan få med deg noen gode år nå på slutten da, hvor du virkelig får kjenne på hvordan det er å være helproff. Og det er jo jammen på tide, synes jeg, at man også trekker til litt på kvinnesiden. Det er jo, det har jo vist seg at når du spiller bra, sånn som når du spilte forrige VM, og, så er det jo et voldsomt engasjement også rundt de kampene, på lik linje egentlig som gutta. Altså, eller kanskje om ikke helt på lik linje, så er det i hvert fall et voldsomt engasjement. Ja, absolutt. Jeg tror nordmenn er jo, man elsker liksom mesterskap, da tror jeg egentlig man heier uavhengig av hva slags idrett det er. Og særlig den interessen rundt VM i 2019 var jo ekstrem, og ja, det skal vi sikkert snakke mer om etterpå, men jeg ble jo sittende hjemme en del av det mesterskapet på grunn av en skade, og da når man fikk bilder av folk som sto i lange, lange køer utenfor kontraskjæret for å se kampene og det livet som liksom var i hele Oslo by på grunn av VM, det synes jeg var helt ekstremt kult. Og det er jo noe man håper at man kan få til i sommer også med EM. Da. Mm. Men du, jeg har jo rett og slett hørt at du er Norges mest vinnende kvinnelige fotballspiller, og faktisk nest mest vinnende totalt sett, både på herre- og damesiden. Så du har jo åpenbart vært med på mye gøy, i tillegg til at du har vært med på en voldsom utvikling. Og du har sikkert fått det spørsmålet mange ganger før, men hva er høydepunktet ditt så langt i karrieren? For du er jo ikke ferdig, men så langt, hva er høydepunktet ditt?
Nei, du har jo rett i at jeg har fått det spørsmålet mange ganger. Jeg synes egentlig det ekstremt vanskelig, nettopp fordi at man har vært så privilegiert og opplevd så utrolig mye, egentlig, både med landslaget og med forskjellig med klubblaget. Det første jeg tenker på egentlig ikke liksom de titlene og de mesterskapene man har vunnet, men det jo egentlig den opplevelsen man har hatt sammen med lagvenninner som også etter hvert har blitt noen av mine aller beste venner. Det liksom det fineste jeg sitter igjen med. Og så har man jo enkeltkamper som jeg husker. Det første som dukker opp i hodet mitt en Champions League-kamp i 2016 med Lillestrøm, hvor vi skal spille mot PSG, som ja, som da regnes som et av kanskje de fem beste lagene i Europa. Vi skal spille på Åråsen, og vi vinner den kampen 3-1, og det tror jeg kanskje sånn rent sportslig den beste prestasjonen jeg har vært med på av et klubblag. Og hele rammen rundt kampen med fans på tribunen og flomlys, og det var veldig stort. Og det, selv om vi snakker om at kvinnefotballen også profesjonaliseres i mye større grad, at det kommer mer penger og mer ressurser inn i kvinnefotballen, men når du var en del av LSK, Emilie, og dere hadde jo en lang periode hvor dere var helt overlegne alle de andre, det at dere ikke hadde så mye ressurser, selv om jeg skjønner at man ønsker selvfølgelig å ha mye ressurser og kunne ha en helt profesjonell hverdag, men det at dere faktisk ikke hadde så mye ressurser, gjorde også det, allikevel så presterte dere utrolig bra da. Var det også noe, på en måte noe positivt for liksom gruppa? Kanskje litt rart spørsmål, men jeg stiller deg likevel. Jeg skjønner hva du mener. Jeg tror det at vi hadde de årene i LSK, det gjorde jo først og fremst at vi fikk et ekstremt sterkt samhold, fordi at man skjønte at man var avhengig av at alle sammen la egentlig mer enn 100% i potten da, for at vi skulle liksom utrette de målene vi hadde satt oss. Og jeg tror vi også var ekstremt rå på å bruke fokuset vårt på det vi kunne gjøre noe med. Hvis vi skulle gått og irritert oss over hva herrelaget hadde, eller hva den klubben hadde, eller hvordan de hadde det, så tror jeg liksom, da tror jeg ikke vi hadde prestert det vi gjorde. For jeg tror vi var ekstremt flinke på å få det beste ut av det vi hadde. Og det, jeg tror liksom det gjorde også at man fikk en helt sånn spesiell lagfølelse, da, fordi at vi var ikke flere enn det vi var, og det var sånn vi hadde det, og da klarte vi liksom å beholde oss til det på en eller annen måte. Så dere skapte en skikkelig sterk prestasjonskultur, rett og slett, og så hadde dere mye kunnskap og veldig dyktige trenere og dyktige spillere, åpenbart, ikke sant? Så det jo interessant, da. Oppi det hele. Men du, det har jo ikke bare vært en dans på roser for deg, selv om du har opplevd mange spennende og flotte prestasjoner, eller bidratt til mange gode prestasjoner, så har det jo også vært noen krevende faser gjennom karrieren din så langt. Hva har vært det vanskeligste å takle for deg? Jeg har jo vært skadet i egentlig ulike faser av karrieren. Jeg hadde min første litt sånn alvorlig skade allerede i 2010. Da tok jeg bakre korsbåndet da jeg spilte i Røa. Og på den tiden så var jo det ekstremt krevende og egentlig det tøffeste jeg hadde opplevd. Det var litt sånn da følte jeg at karrieren virkelig var på vei til å liksom sette fart og var i A-landslagsdiskusjoner og liksom, ja, egentlig livet gikk litt sånn på skinner da. Og så har jeg hatt litt ulike småskader. Jeg har blant annet brukket kjeven da jeg spilte i USA, som var en litt mer sånn traumatisk opplevelse kanskje. Ja, det høres jo sånn ut. Ja, fløy over Atlanteren med brukket kjeve, det er ikke noe jeg anbefaler noen andre å gjøre. Men den klart tøffeste perioden for meg var jeg røk jo korsbåndet og tok menisken midt i VM, midt i mesterskapet i 2019. Og det er jo en
ja, en litt sånn karrieretruende skade egentlig, og visste ikke helt hvordan utfallet egentlig ville bli av det, og det jo også som kjent i idrettsmiljøet en veldig lang rehabiliteringsperiode, så det satte meg på noen skikkelig prøver, det gjorde jeg. Ja, det skjønner jeg. Men du, hva gjorde du for å håndtere, håper jeg, for å komme tilbake da, og håndtere livet ditt og rehabiliteringen av korsbåndsskaden og menisk, sa du? Mm. Ja, jeg fikk veldig mye god hjelp fra Olympiatoppen. Selvfølgelig i forhold til det rent fysiske med trening og tilrettelegging og hjelp der, også gjennom noen å prate med og klare å liksom sortere litt tanker og klare å filtrere ut hvordan man skal bruke energien sin da. Så det har i hvert fall for min del vært veldig nyttig å kunne ha en litt sånn nøytral person som bare er der for å lytte og høre på da. Mm. Og det har jo forskning vist også at alvorlige skader er jo en risikofaktor for toppidrettsutøvere for å få litt utfordringer med det mentale, og det jo helt naturlig på mange måter. Og du fikk hjelp, og du opplevde at det var nyttig også å ha noen å spare med og snakke med, som du forteller nå, i den perioden. Mm. Ja, absolutt. Satt det litt inne, eller? Og spørre om å få noen, eller også på en måte få hjelp til det mentale, eller var du litt sånn åpen om for det? Nei, det nok kanskje noe av det jeg lærte mest av underveis, at jeg har nok kanskje tidligere vært en person som har tenkt at jeg skal ordne opp selv, og dette skal jeg klare fordi at jeg så sterk og sånne ting, men så innså jeg kanskje underveis at det krevde jo egentlig mye mer av meg og faktisk strekke ut en hånd og si at nå trenger jeg litt hjelp, eller dette er jeg kanskje ikke kapabel til å ordne opp i selv. Da. Sånn at det jeg lærte var vel kanskje at man er mye sterkere når man faktisk tør å være litt sårbar og strekke ut en hånd. Da. Mm. Så det jo noe jeg har tatt med meg videre også, at ja, det er ikke et svakhetstegn å be om hjelp, fordi at det krever så ekstremt mye mer da. Ikke sant? Så Emilie, du synes det var nyttig å få hjelp til å snakke med noen i tillegg til at du fikk selvfølgelig veldig god hjelp til rehabilitering av de fysiske skadene dine, men studerte du også i den perioden når du var ute med skade da i 2019? Ja, jeg valgte faktisk, jeg har jo holdt på med en bachelor på idrettshøyskolen og en god del år, så jeg valgte faktisk å trappe opp og studere 100% da jeg, eller ja, ifra den høsten jeg ble skadet. Og det var, jeg synes det var fint å ha noe annet å fokusere på og et annet miljø, samtidig som kanskje det å studere 100% på topp, det ble kanskje litt mye. Mm. Så ut på høsten i eksamensperioden der, da fikk jeg det ganske tøft egentlig. Også litt fordi det er liksom da alt avgjøres på fotballbanen. Alle de kule kampene kom på rekke og rad. Det var cupfinale og seriefinale og gullfester her og gullfester der. Og da følte man plutselig at man sto veldig på utsiden. Og da følte jeg meg veldig annerledes da, som plutselig var i en eksamensperiode og tilsynelatende egentlig levde et liksom vanlig liv. Så det ble liksom, de kontrastene gjorde nok at det ble ekstra tøft for min del da. Men samtidig tenker du at det var nyttig for deg da, å ha noe annet å flytte fokus på gjennom den ganske lange rehabiliteringsperioden som en sånn korsbånd skade gir? Ja, absolutt. Så jeg veldig glad for at jeg hadde noe annet. Ellers så tror jeg det hadde blitt veldig ensformig og ja, at man hadde følt seg kanskje ganske ensom, fordi at man går jo fra å være en del av et lag og trene sammen med mange andre hver eneste dag til å plutselig stå helt alene. Da. Så jeg veldig glad for at jeg hadde det miljøet og var sammen med andre folk hver dag på skolen og ja, det tror jeg var veldig viktig for min del i hvert fall.
Men du sa at det kunne, du valgte jo da å studere 100%, og at i hvert fall i eksamensperioden der, som du sa, så ble det kanskje litt mye. Opplever du sånn generelt at mange utøvere som studerer, at de liksom prøver å studere 100% ved siden av, eller opplever du at det en litt sånn mer fleksibel holdning til at det også kan være smart å studere deltid, eller ta enkeltemner, eller redusere på studieprogresjonen, da, eller redusere studietrykket? Ja, jeg tror det individuelt. Jeg opplever nok at egentlig korona har vært utrolig positivt for oss idrettsutøvere med tanke på skole, fordi at alt har blitt digitalisert, og det har gjort det veldig mye mer fleksibelt. Så jeg opplever kanskje at flere har trappet opp studiet underveis nå, fordi at man har jo tid, men det ikke alltid man har tid i de satte tidspunktene som på undervisning, for eksempel. Så tror jeg det individuelt om noen ønsker å studere fullt, noen ønsker å studere litt og så tror jeg det avhenger også litt av hvor flinke skolen til å tilrettelegge og hvor behjelpelig de med at man kan få studere på deltid så jeg tror ja, for min del det hadde nok vært ønskelig å studere på deltid egentlig kanskje hele tiden da. Ja, ikke sant, for du har studert 100% fra du startet på den bachelorgraden? Nei, jeg har egentlig gjort litt av alt. Jeg har studert på deltid, jeg har studert fulltid, jeg har hatt permisjon, men egentlig etter korsbåndsskaden, da jeg studerte 100%, så kom man litt i gang, og man blir litt sånn i det, så etter det så har jeg hatt ganske sånn god progresjon, så nå planen å levere bachelor til sommeren og endelig være ferdig. Så du skriver faktisk bacheloroppgave nå, mens du i Italia? Ja, det lar seg gjøre med korona. Det godt jobba, det må jeg si. Altså. Men du, vi vet faktisk ikke hva du studerer. Hva det du sa at du studerte på idrettshøyskolen, men hva det du studerer? Jeg går en bachelor i sport management, som en ganske sånn generell og bred utdannelse som jeg synes har vært fint fordi at jeg fortsatt litt i villrede for hva jeg ønsker å gjøre når jeg ferdig så da synes jeg det har vært fint å ha en som vekker mange ulike aspekter av forskjellige ting innom litt ulik, så da har du mange muligheter når du ferdig, og i tillegg så får du jo faktisk en god del kompetanse, eller du tilegner deg jo mye kompetanse gjennom idrettskarrieren din også, så det kommer jo i tillegg, tross alt, til den utdanningen du tar. Det kanskje mange utøvere som ikke like bevisst, og man vet kanskje ikke heller hva slags type kompetanse som relevant for livet videre. Har du noen tanker rundt, eller ser du det at en del av det du opplever og de erfaringene du gjør deg og den kompetansen du bygger deg nå gjennom idretten også kan være verdifull i livet videre? Jeg har nok blitt mer bevisst på det i senere tid, men det nok ikke noe jeg selv har tenkt på, men det nok fordi at man har blitt påminnet og så har man jo kanskje erfart i liksom andre sammenhenger at man faktisk besitter en del kvaliteter og verdier, og det jo at man har jobbet i et lag tror jeg for min del har vært veldig givende, og at man har lært mye av. Har jo også de siste årene vært en del av et kapteinsteam, og det jo en slags type ledererfaring som sikkert relevant i arbeidslivet, men jeg kjenner jo fortsatt at jeg veldig usikker på liksom det livet som skal skje etter fotballen, fordi jeg kjenner at jeg identifiserer meg jo ekstremt mye som fotballspilleren Emilie. Det gjør jeg. Og det jo kanskje ganske naturlig også, for du vet på en måte ikke helt hva du går til enda, men jeg kan jo berolige deg med at det går jo veldig fint for de aller fleste, men det jo en fase som tar litt tid. Og det kanskje fint også, man får litt sånn tid til å reflektere litt og bruke litt tid på å finne kanskje et nytt kompass da, for veien videre. Men du, tilbake til det med studieren også, fordi at selveste Chiellini, som også spiller i Serie A i Italia for Juventus, og som jo var en av de store profilene under EM i fotball i fjor, han har jo også studert ved siden av det å være en profesjonell fotballspiller, og det han har uttalt at det å studere ved siden av har tatt av noe av det
stresset da, som han har følt rundt det å hele tiden skulle levere og prestere og liksom være på topp. Hva tenker du om det? Tenker, har du gjort deg noen lignende erfaringer eller noen andre erfaringer? Ja, jeg synes også det veldig deilig å kunne koble litt av den fotballhjernen. Som toppidrettsutøver så man jo, man føler at man liksom påskrudd 24 timer I døgnet. Det ikke bare når man på trening, men det liksom når man kommer hjem og hva man spiser og hva man gjør utenom. Og, ja, det er en 24 timers jobb da. Så for meg å kunne sette meg ned og liksom dykke inn I noe annet har vært liksom befriende at man Jeg legger til side litt den der prestasjonsfokuset på banen og egentlig bare gjør noe helt annet. Og så har det for min del også litt sånn, man har jo hele tiden hatt en tanke med at fotballkarrieren varer ikke evig, og jeg har kjent at det har vært godt for samvittigheten også at jeg gjør noe ved siden av, og at målet jo at den dagen jeg ferdig som fotballspiller så skal jeg ha noe annet å falle tilbake på, da, og det har vært veldig viktig for min del. Men du visste du at det også gjort, det gjort noen forskning nå som viser at det å gjøre noe parallelt da, som du gjør ved siden av idrettskarrieren faktisk kan bidra til at du forlenger den profesjonelle fotballkarrieren din. Hva tenker du om det? Ja, det høres jo veldig bra ut. Ikke sant? ja, Nei, men jeg tror det jo litt som jeg sa, at det at man klarer å skru litt av, og jeg tror det kan bli ekstremt intens da, hvis man bare skal være inne I den fotballboblen hele tiden, og for min del har det vært viktig å liksom gjøre andre ting, ha andre venner, og også liksom ha et annet miljø utenfor fotballen, for å ja, klare å være påskrudd når man skal være det. Ikke sant? Det jo en del unge, ikke bare unge utøvere, men utøvere generelt, som tenker at for å kunne prestere best mulig, da, så må man liksom gå all in og bare tenke på idretten sin 24 timer I døgnet, og som kanskje drømmer om å ha en hverdag hvor det ikke noe annet enn det å kunne fokusere på idretten. Hva tenker du om det? Det tror jeg veldig individuelt. Det liksom vi kan se på landslaget. Det noen som velger å studere og som synes det helt topp. Og så det jo noen som velger å bare leve det såkalte profflivet. Og så det tror jeg litt sånn hva man trives med. Men jeg har nok kjent som person at for meg så føles det bra å gjøre noe annet fornuftig ved siden av. Og det handler nok kanskje mest om liksom, ja, den følelsen man har og den samvittigheten da. At for meg føles det ikke så bra å komme hjem fra trening og bare ligge og se på serie. Så for meg har det I hvert fall føltes riktig å gjøre noe ved siden av, men jeg tror ikke det noe fasit på det. Det noe man må føle seg litt frem på. Det jo et kjent ordtak, vet du, som heter «På seg selv kjenner man ingen andre», og det jo også sånn for idrettsutøvere, ikke sant? Så som du sier, så er det jo, vil jo det variere fra utøver til utøver, men det faktisk gjort noe forskning også som viser at, I hvert fall på gruppenivå, da, så vil selvfølgelig være individuelle forskjeller der, men at på gruppenivå så det noen studier som indikerer at man også presterer bedre hvis man har noe annet å gjøre ved siden av I tilpasset mengde. Men det kanskje litt sånn nøkkelen her, at man finner en riktig balanse for seg, for det kan jo bli for mye av andre ting også, kan det da? Altså, av det utenomsmarsje? Ja, det tror jeg absolutt. Det tror jeg absolutt. Så ja, det handler om å finne den balansen. Og det kan jo være vanskelig, men derfor tror jeg det har vært fint. I hvert fall for min del har jeg kjent veldig under korona, da, når alt har vært digitalisert, at liksom, det har vært et annet type stress, fordi at da har jeg kunnet gjøre ting når jeg har hatt tid, ikke nødvendigvis fra klokka 8 til klokka 10, når den undervisningen så for meg har det liksom vært nøkkelen også at man har tid som toppidrettsutøver, men kanskje det fra 4 til 6 og ikke fra 8 til 10 eller, så litt den fleksibiliteten har tatt bort mye av det stresset for min del da. Ja, ikke sant? Og da får vi jo bare håpe og tro det at etter denne koronaen at man ikke går tilbake til sånn som var helt før. For det kommer jo flere digitale gode løsninger, men selvfølgelig det er rom for flere. Og det har jo vist seg nå at disse universitetene og høyskolene de har jo kastet seg rundt og gjort alt helt digitalt. Så jeg ser det, at det kanskje ikke tiden det skorter på, men at det den fleksibiliteten til at man kan studere når man faktisk har tid.
Og så synes jeg også det veldig interessant å høre det du sa, at du har liksom studert fulltid, du har studert deltid, du har tatt deg en pause, ikke sant? Og det kanskje det mange toppidrettsutøvere opplever som ønsker å studere ved siden av, at dette vil variere da gjennom en karriere, hvor man og hva som skjer, ikke sant? Hva slags studietrykk man faktisk har. Men du, jeg blir jo også litt sånn, du har jo for så vidt sagt at du ikke helt vet hva du har lyst til å gjøre den dagen du skal legge fotballskoa på hylla, men har du helt hatt noen tanker eller noen drømmer som du kan dele med oss? Det noe du er nysgjerrig på? Nei, dette et stort mysterium for meg, altså. Jeg veldig usikker. Så det kunne jeg nok ønske at jeg hadde en litt mer sånn konkret drøm, at jeg liksom bare tenkte at jeg vil bli lege, eller at man hadde et litt sånn konkret yrke, men jeg har ikke det. Så sånn sett det jo kanskje bra da, at man åpen for litt ulike ting, men jeg synes jo det også gjør jo tanken litt skummel. Jeg jo en litt sånn trygghetssøkende person, og ikke sånn superglad i å ikke ha kontroll og være utenfor komfortzonen. Så det øver jeg meg jo litt på her i Italia nå, så det kan kanskje være en fin forberedelse til det som venter etterpå da. Ikke sant? For det jo en ganske stor endring i livet, det å skulle flytte fra Norge til Italia, helt ny kultur, som du sier, et språk, en helt ny liga, så det er jo en endring det også. Ja, absolutt. Jeg har jo vært veldig spent på hvordan jeg skulle takle det, og det var jo litt av grunnen til at jeg valgte å dra hit også, nettopp det for å prøve å utfordre meg selv litt. Nå har jeg levd i en relativt trygg hverdag hjemme i Norge, i Oslo og i Lillestrøm i mange, mange år, så jeg kjenner at jeg vokser veldig på den opplevelsen og den erfaringen jeg får her nå. Og faktisk at jeg takler det litt bedre enn jeg kanskje hadde trodd, så det veldig godt å kjenne på. At jeg kanskje mer tilpasningsdyktig og litt mer åpen enn hva jeg hadde trodd. Da. Så det gir meg en bra følelse. Og ikke bare det, vet du, Mille, men det jo også veldig kompetansebygging, som sagt, ikke sant? En ting at du øver på å takle endring, og at du kanskje litt mer tilpassningsdyktig enn det du tror, men det jo absolutt også kompetansebygging. Og hvis det kan være noe beroligende, så det utrolig mange spennende muligheter i dagens arbeidsliv, både inn i idretten og utenfor. Og det jo ikke noe tvil om at med din bakgrunn fra idretten, og det at du også nå bygger kompetanse, tar utdanning og så videre, så vil du være attraktiv på arbeidsmarkedet. Så jeg tipper at det blir mange spennende muligheter for deg, men så handler det også selvfølgelig om å finne litt ut av hva du vil, og det jo kanskje også en prosess, ikke sant, som du kommer til å bruke litt tid på. Absolutt. Nei, jeg helt sikker på at det finnes noe der ute, men det litt det at man vet jo ikke helt hva som finnes heller, så det synes jeg jo kan være litt utfordrende. Men så det vel også litt sånn at man må prøve å feile litt, og det jo mest sannsynlig ikke den første jobben som kanskje drømmejobben, så det ordner seg vel, det gjør vel det. Jeg merker at når jeg prater med deg, så jeg veldig tro på at dette kommer til å gå veldig bra. Det føler jeg meg veldig, veldig trygg på. Men det som du sier, ikke sant, at det ikke sikkert den første jobben som drømmejobben, det kanskje lite sannsynlig. Og det å huske på også at det liksom, gjennomsnittstiden i en jobb i ordinært arbeidsliv i dag, noe sånn 4-5 år, ikke sant? Så det ikke sånn at den første jobben, du må jo ikke finne ut av nå hva du skal gjøre, eller den dagen du skal over i en ny karriere, så det ikke sånn at du må ha liksom planen klar for resten av livet. Det liksom noe med å begynne et sted, og så ta det litt sånn videre derfra. Så, men jeg kan i hvert fall forsikre om at du kommer til å ha en ettertraktet kompetanse, og det mange spennende muligheter når du først begynner å utforske det. Ja, det godt å høre. Så Emilie, du tar jo utdanning, og nå har vi jo snakket om at det å flytte til Italia og til en annen kultur og et annet språk, at det også er kompetansebygging, men du hadde jo også en trainee-stilling hos OBOS i fjor høst. Jo, var jo veldig heldig å få en trainee-stilling i marked- og kommunikasjonsavdelingen til OBOS.
grunnen til at jeg egentlig hadde tid var jo, som jeg nevnte tidligere, at jeg har studert litt på deltid, litt på heltid, sånn at høstsemester I fjor så var jeg egentlig ferdig med alle emner som var mulig å ta, og da ja, følte jeg jo litt på at nå har jeg en utrolig god mulighet til å kunne gjøre noe og annet ved siden av fotballen, og også få litt arbeidserfaring som jeg egentlig har veldig lite av, og som jeg tror mange idrettsutøvere kan kjenne seg igjen I, at den dagen man skal ut og søke på jobb, så har ikke man har ikke en lang CV med masse jobberfaring. Så når jeg fikk den muligheten til å søke på den trainee-ordningen, så følte jeg at det var noe jeg hadde utrolig lyst til. Så det var et veldig spennende halvår, og veldig lærerikt for min del å egentlig være en del av et sånn ordentlig arbeidsmiljø da, for første gang. Da var det jo heller ikke så veldig mye korona I Norge, så fikk vært på kontoret cirka 3 ganger I uken. Jeg hadde en stillingsprosent som var cirka 60% cirka, så det var 2,5-3 dager I uken så var jeg på kontoret og hadde en slags mentor som var helt fantastisk, som jeg fikk jobbe veldig tett sammen med og jobbet hovedsakelig egentlig med OBOS sine sosiale mediekanaler. Så det en erfaring som jeg ekstremt takknemlig for at jeg nå har med meg videre da. Ikke sant? Og hva var det som var mest nyttig, tenker du, med den erfaringen? Du sa at det var veldig lærerikt. Hva? Nei, for min del så det liksom første gang jeg har egentlig vært en del av et litt sånn ordentlig arbeidsmiljø da. Fikk jo innblikk I ekstremt mye forskjellig. OBOS jobber med masse ulike forskjellige prosjekter som var interessant, og når man jobbet med sosiale medier også, så fikk man jo et innblikk egentlig I alle prosessene som foregikk I hele konsernet, så det var bare litt å se hvordan egentlig arbeidslivet fungerer. Og det å ha en kontorpult og en PC og komme på jobb og ha noen arbeidsoppgaver og noen forventninger, det synes jeg var utrolig, ja, veldig lærerikt. Og ja, en sånn erfaring som føles litt sånn trygt og godt å ha med seg, så man I alle fall har noe på CV-en når man skal ut og søke ordentlig jobb senere. Og så, ja, men det jo utrolig interessant å høre, og så det jo en ting til, Milo, det at du har ganske mye putte på den CV-en din. Altså, jeg skjønner at det veldig nyttig å få litt såkalt ordentlig arbeidserfaring, men du må huske på at du jo en proff utøver nå, så du har jo faktisk ganske mye å putte på den CV-en oppi det hele. Men det jo interessant at du også sier at det å få litt arbeidserfaring nyttig. Det også sånn at det på en måte ufarliggjør dette såkalt arbeidslivet litt, når du liksom har vært der ute og kjent og sett hvordan det kan være I hvert fall? Ja, absolutt. Absolutt, det må jeg si. Da har man jo sett litt hvordan det å liksom ha en vanlig jobb og være en del av et annet arbeidsmiljø, og det var jo litt sånn å hoppe ut I noe som var, det var jo veldig utrygt og ukomfortabelt I starten, man følte seg jo, jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen I at det ikke så veldig gøy å være ny, så jeg tror man har veldig godt av å kjenne litt på den følelsen innimellom, og det vel utenfor komfortzonen man lærer aller mest også, så ja, det føler jeg at jeg har lært mye av, og at liksom man kjenner jo at det ble jo en utrolig god opplevelse, og det gikk jo veldig fint. Så det godt å ha med seg den tryggheten da. Det noe du vil anbefale andre utover også, å faktisk få litt arbeidserfaring, sånn som en type trainee-stilling for eksempel, gjennom I løpet av en idrettskarriere? Hvis man har muligheten til det, så jo det helt perfekt, synes jeg. Og så det jo liksom utfordringen at det kan være vanskelig å få til, men nå I hvert fall vi I toppserien ekstremt heldige som har fått den trainee-ordningen, som gjør det mulig. Og OBOS var så ekstremt tilrettelagt, og jeg følte fortsatt at jeg kunne satse 100% på idretten og gjøre alt jeg kunne og alt som krevdes for å prestere der, samtidig som jeg hadde det på si da, og kunne bruke den tiden jeg hadde til overs, eller når det passet meg. Så det at den fleksibiliteten var så bra, at det var så godt tilrettelagt, det var jo helt avgjørende for at det I det hele tatt var mulig for meg.
Så hvis man får muligheten til det, så det noe jeg anbefaler veldig sterkt. Mm. Spennende, der det stort potensial, vet du, å sørge for å skaffe flere sånne type trainee-stillinger, hvor dere kan få rett og slett litt arbeidserfaring tilpasset hverdagen som en proff eller semiproff utøver. Men du, jeg tror vi skal begynne å avslutte der, ja. Og det har vært utrolig hyggelig å ta en prat med deg. Tusen takk til deg for at du tok deg tid i en hektisk hverdag til å ta en prat med oss. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det har vært veldig spennende for min del også. Så bra. Og så ønsker vi deg selvfølgelig masse lykke til videre i Italia, og ikke minst i EM i England til sommeren. Tusen takk for det. Det gleder jeg meg også veldig til. Dette Atletens reise, en podcast av Idrettens karrieresenter, i samarbeid med den internasjonale spilleforeningen FIFPro.